Ok. Et sekund. Jeg skal bare koble meg fra. Dette blir moro. Er det noe vi har dømt å tape? Men konkurranseinstinkt er det viktigste jeg har hørt. Har vi kost oss i dag? Ja! Flott! Og finalen blir jo da med Vidar sin... Dette blir jo helt fantastisk. Nå skal jeg først bare prøve. Sånn. Vidar! Jeg bare får... Kan vi få litt av den informasjonen om sykkelen? Oransje. Si det du sa. Han er oransje. Ja. Hvor stor er motoren? Det er en 2850 kubikk. 2850 kubikk? Og nitrometanol. Har du smakt til blandinga? Ja, ja, ja. Perfekt. Ja, skal vi prøve en gang til, eller? Jeg har ikke med noe nå. Ja, men du har på tanken? Jeg har på tanken, ja. Vi kan finne sugerør hos deg. Ja, det her blir veldig moro. Nå skal jeg starte planeten, og så skal vi se om vi er i nærheten der. Skal vi se hva som skjer. Det er også planet, den er 1600. To cylindre, du har to cylindre. Men ikke start før jeg har stoppet da, vær så snill. Og sånn låter den bakerste sylinderen. Og dette er den første. Det var ikke så gært. Skal jeg skru på med høyere lyd? Nei, bakker. Vidar, vær så god.